låta før. Denne gangen her blir framført av en 16-17 strandklett elever som sikkert drømmer om sol og sommer. The Beach Toys har de kalt seg for anledningen. Noen av dere vil kanskje dra kjensel på en låt som heter I Get Around, som en annen litt ukjent gruppe som ja, ligner på det navnet har gjort før dem. Denne gangen skal de framføre det fullstendig a cappella. Og dere får komme på scenen av Beach Toys med Marius, du skal introdusere dere, så dere får komme opp hele gjengen. Og så, Marius, ordet ditt. Vi da Beach Toys, og vi spiller egentlig på da ordet Beach Toys. Men vi faktisk ikke bare gutta, så derfor så kan vi ikke kalle oss Beach Boys, tror jeg. Men jeg er veldig stolt av å ha fått det, fordi vi har gjort alt selv. Det er liksom det som er litt av greia, fordi vi har lyst til å gjøre noe selv. Og vi har brukt de siste 3-4 dagene, og det er ikke mye fritid etter dere der, for det kreves mye, og folk har vært flinke å jobbe, og jeg er veldig fornøyende. Så det. Og vi dedikerer faktisk sangen til alle damerne på Strinda. Og faktisk gutta. Jeg sier hele gjengen. Alle sammen på Strinda. Beach Toys. Vi mangler. Vi mangler, kan vi si. Da tar vi en vits, da. Da gjør vi vits. Da gjør vi vits. Beach Toys, I Get Around. Round, round.